La Stradas toppmodell er Nova, basert på Mercedes Sprinter. I firehjulsversjonene til modellene Nova EB og Nova M kombinerer La Strada sin robuste GRP-monokokk-oppbygging og solide møbelkonstruksjon med den elektroniske firehjulsdriften til Mercedes-Benz. Karosseriet til firehjulsversjonen blir da hevet 85 mm foran og bak. Terrengdekk og luftinntak på taknivå er også tilgjengelig. Med automatisk bremseinngrep kan den elektroniske firehjulsdriften simulere effekten av opptil tre differensialsperrer på langsgående aksel, foraksel og bakaksel. Nova-modellene drives av de nyeste Euro 6-motorene. Den høyverdige bodelen til Nova M, som vises her, er designet for opptil tre personer. Den nedfellbare sengen over førerhuset har plass til to, og byr på den vanlige gode sovekomforten med sitt Froli tallerkenfjærsystem. Sengen i hekken er praktisk for en gjest eller for å ta seg en liten lur på ettermiddagen. Foran hekksengen finnes skapet med plass til klær på kleshengere, så vel som til brettede klær. Kjøkkenet foran har en komfyr med to kokebluss med piezotenning, et stabilt gassgitter i støpejern og en vask i rustfritt stål. Tre ulike store skuffer med myk lukking rommer kjøkkenredskapene. Ved siden av er det plass til kjøleskapet, opsjonalt i en 100 liters kompressorkjøleversjon. Svært nyttig er den ekstra arbeidsflaten som kan trekkes ut fra under klesskapet. De tre dype skuffene overfor kjøkkenet tilbyr rikelig med stuveplass. Det store badet inkluderer toalett, et vindu og oppbevaringsplass til toalettartikler. Når vasken klappes opp, blir det plass til en romslig dusj, som kan atskilles ved hjelp av en sammenleggbar dusjvegg i plast. I hekkgarasjen er det kapasitet til sykler, campingmøbler og annen stor bagasje. Den robuste GRP-monokokk-kabinen, den høyverdige møbelkonstruksjonen og firehjulsdriftsutstyret gjør de elegante luksusbobilene Nova M og Nova EB klare for ekte eventyr i terrenget.